Hvorfor må det være helt stille når spillerne skal se ut fra 10? Og hva skjer hvis man ikke er stille? Velkommen til Anders Gartner og Marius Park. Ok, her er dealen. Vi skal altså spille da et ganske ikonisk hull, hull nummer 16 på TPC Sawgrass. Først uten forstyrrelser, og så et med. Fy søren. Midt i. Den er noe der. Det blir bra den da. Jeg går fra bunkeren. Den er på. Ja, bedre. Den var gimme da. Den ser jeg med pøtte. Marianne med birdie, det samme med Marius. Nå var dere gode. Det var den normale delen. Nå til den unormale delen. Vær så god, Marianne. Nei, akkurat på samme sted som i stad. Ok, men da vet jeg hva som kommer da. Da vet jeg at det kommer en four i baksvingen. Åh, heldig spredt. Men merket du noe, eller? Det kom et eller annet som traff meg på albu på albuen. Det var en nerf gun. Det funker ikke i det hele tatt. Du må dra opp noen flere kort enn det her. Altså. Ja, greit. Det kjente jeg faktisk. Den er gimme birdie, det der. Par. Er vi ferdig? Ja. Da har vi fått en vinner, og det er deg, Marianne. Og du er like god med som du er uten lyd. For du ble da 20% dårligere. Ja, det er fasit, viser jo det. Den vitenskapelige konklusjonen er at kvinner takler støy mye bedre enn menn. Cirka 20% bedre, faktisk. Det er konklusjonen. Ha det.